Vi har fått en liten forskyvning på grunnen, men det er ikke problematisk, for jeg skal prøve å komprimere disse korset, eller disse her, og mandusere. Det er litt ikke helt enkelt over mange timer å absorbere stoffet. Men nå har dere mye artikler som, og lesestoff som supplerer det jeg måtte si. Så jeg tror vi skal kunne klare oss å komprimere en del av dette, slik at nå tar jeg HV-dimensjonen, altså forsvar, hvordan kan forsvaret bidra til bidra med innsats i den sivile samfunns eller krisehåndteringen i sivile ulykker, og da snakker vi i praksis om HV, Heimevernet, i stor grad. Vi kan godt si et par innledende ord om selve forsvaret, øvrige del av forsvaret. Forsvaret bistår jo på mange måter i det sivile samfunnet. For eksempel, vi har redningshelikoptrene er innkjøpt over Forsvarsdepartementets budsjett, men disponeres av Justisdepartementet for redningstjenesten. Men det er egentlig Forsvarets materiell i Norge, og sånn er det mange steder. Der hvor man har Forsvarets stående styrker, det er jo ikke lenge, mange steder i landet vi har, der har man altså samarbeid og støtte til det sivile samfunn. GSV i Finnmark, grensekommissæren, eller grensevaktstyrken i Finnmark, er jo et sånt eksempel. Helt sentral for beredskapsforhold i sivile sammenhenger i Finnmark. Bare sånn at det er sagt. Kystvakten er et annet eksempel, men det kommer jeg ikke inn på. Så for disse distriktene her, så tenkte jeg skulle si litt om HV. Og dette forelesningen her er utarbeidet for et litt annet forum, militærjuridisk forum, som har holdt et foredrag. Så jeg skal kutte ut og komprimere og vinkle det mest mulig folkelig og minst mulig spissformulert juridisk. Og så skal jeg gjøre det mye kortere, og så skal vi ta den norske modellen etterpå, så har vi gjort oss unna med det. Vel. Ja, nå er denne galskapen igjen. Punkt 2. Det var mer praktisk. Jeg fryser, og jeg håper at jeg holder i morgen. Også jeg brygger nok på et eller annet, så det er kaldt her, ja. Kom igjen. Ja. Dette er et perspektiv sett fra politiets side på nasjonalt nivå. Og i sammenhengen nå siste året så har jeg jo vært i podd-sammenheng. Så er det ingen tvil, før jeg kommer inn på noen kritiske spørsmål her, så er det ingen tvil om at fra politiets side, utover landet, som generell bemerkning, så oppfatter man samarbeidet med forsvaret veldig godt. Veldig godt. Det er ikke slik i alle år. Det, altså, eller i alle samfunner, det heller ikke har vært slik i alle år. Men det er godt. Men det er noen problemstillinger. Det er denne ambisjonen om å optimalisere det samarbeidet. Det har kommet til uttrykk også en ny samarbeidsavtale på topp, altså på forsvarssjefnivå. Med vekt på mer plansamarbeid, samarbeid om materiell utvikling, logistikk, anskaffelser, bistandsanmodninger, øvelser, gjensidig varsling og informasjonsutveksling. Dette er tunge elementer, samt samarbeid om felles mediepolicy, jf. Bistandsinstruksen, glem dere henvisningen. Politimesterens ansvar for mediehåndtering. Det som er relativt nytt før vi går på HV, det er disse elementene her. Fordi at med en større vekt på terrormuligheter, så ser man at samhandling og felles konsepter, forsvar og politi, det har blitt mer aktuelt enn det var tidligere. Det betyr at for eksempel utvikling av materiell og logistikk, anskaffelser og videre, så kan man gjøre gjensidig nytte av hverandre. Før, hvis vi går 15-20 år tilbake i tiden, så var dette bannlyst. Det var ikke aktuelt.
Og det hang sammen med det grunnleggende syn vi har på et ekstremt strengt differensiert forskjell mellom hva som er forsvaret og hva som er den sivile biten. Nå har man et langt mer pragmatisk syn på det når det gjaldt de praktiske, skal vi si, materielle anskaffelser og felles øvelsesområder og deltakelse i hverandre ledelse. Det henger jo sammen med utlandsengasjementene, fordi at norsk politi deltar jo i rimelig tett samarbeid, for eksempel ute i Afghanistan og så videre. Ja, det var det neste. Allikevel, og nå går vi, nærmer vi oss det rent prinsipielle som jeg må innom, allikevel så er det slik at det er et helt grunnleggende forskjell på forsvarets oppgaver og politiets oppgaver. Man må holde fast på at å beskytte Norges nasjonale suverenitet og territorielle områder, altså den sikkerhetspolitiske dimensjonen, det er et oppgave for forsvarsministeren med forsvarets ressurser og organisasjon. Men vi må være klar over at når vi snakker om suverenitetskrenkelse, som lett blir et ord som blir brukt i denne diskusjonen her, så er det en forutsetning. Det er ikke alle krenkelser inn mot norsk territorium som er en suverenitetskrenkelse. Det er viktig å få med seg. Det må være en krenkelse organisert eller ansvarliggjort fra en annen stat. Altså om en russisk fiskebåtreder eller kaptein gjør noe galt i norsk farvann, enn sier man også prøver å ramme norske nasjonale interesser, så er det ikke noen suverenitetskrenkelse. Det er en privat aktør. Suverenitetskrenkelse er det når det er arrangert fra en annen stat, og dette har noe med folkeretten å gjøre. Kan vi glemme det da? Gå til neste. Man må skille mellom angrep fra en annen stat og angrep fra en kriminell gruppe. Hvis vi har kunnskap om at det kommer terrorister mot Norge fra en annen stat, men det er terrorister, altså det er en gruppe, det er IS, eller det er PDO som har gått helt amok, så er det ikke noen, suverenitetskrenkelse, og det er ikke et ansvar for forsvaret. Det første angrepet, det som er et angrep fra en annen stat, det er et ansvar for forsvaret, og dermed forsvarsministeren. Det andre, det som er enkeltstående terrorister som kommer flyvende inn til landet, eller med tog fra København eller hvor det er, det er politioppgave. Og det prinsipielle skillet, må man ha med seg i diskusjonen, eller når man skal snakke videre om samhandling, samvirke mellom politi og forsvaret. Det helt grunnleggende her ligger i bunn. Neste. Og da må vi altså, for å forstå den prinsipielle viktige forskjellen, så må vi gå litt veien om grunnloven. I flere hundre år så hadde vi en situasjon, også i vårt land, hvor herskeren brukte væpnede styrker for å styre slik han ville. Så fikk vi en konstitusjon, og grunnloven etablerte forhold mellom storting og regjering, og vi etablerte en alminnelig verneplikt, og ikke en privat hær for kongen. En alminnelig verneplikt for alle menn, står det. Alle menn over sånn og sånn og sånn. Og begrenser ikke lovgivers adgang til å pålegge verneplikt i andre oppgaver enn tradisjonell militærtjeneste. Det var en av de knaggene som er i vår grunnlov. Så kommer neste knagg, og den er enda viktigere. Kom igjen. Grunnlovens 99 annet ledd. Her står det. Regjeringen er ikke berettiget til militær makts anvendelse mot statens medlemmer, altså våre borgere, uten etter de lovgivningen bestemte former, med mindre noen forsamling måtte forstyrre den offentlige rolighet og orden, og den ikke øyeblikkelig adskilles, etter at artikler i landsloven, sånn og sånn og sånn. Dette blir veldig masse presiseringer. Men det står,
i folklig språk fra 2014, det skal forsvarets midler, forsvarets maktanvendelse overfor norske borgere kunne utøves lovlig, så må dette være formulert i lov. Krystallklart i lov. Det holder ikke med noen forskrift. Det holder ikke med noen mail fra forsvarssjefen eller fra en politimester om at her bruker vi HV med våpen inn i Nordmarka og pågriper en mann. Det holder ikke. Man så for seg kun en reservasjon i 2014. Det var man var jo enda redd for at det kunne bli i forbindelse med konflikten med Sverige, så var man redd for at det kunne oppstå fremdeles offentlig forstyrrelse av den offentlige gode orden, for eksempel i Kristiania den gangen Kristiania. Men før man da eventuelt setter bruk inn forsvaret, så skal altså kunngjøres her på en måte, altså mot folkemengden som da under oppstandelse, den trende gange tydelige foreledelse av den sivile myndighet. Altså da måtte stille krav om at stedets politikommandør måtte tre ganger på en utvetydelig måte ha kunngjort at det dere nå gjør, det fører til den risiko at vi setter i gang forsvarets styrker mot dere. Det innholdet i denne bestemmelsen. Og denne bestemmelsen har da blitt hentet fram igjen, naturligvis, den har ligget der hele tiden, men det har vært grunn til at mange i justissektoren har vært så forsiktige med å tilrettelegge for bruk av forsvaret inn mot det sivile samfunn. Punkt 2. Hvis Norge hadde gått langt eller lenger, mener mange, enn det de har gjort da, i å bruke eller tillate bruk av forsvarets midler og styrke inn mot egne landsborgere, så må man jo mene at dette vil være strid med menneskerettighetskommisjonen artikkel 2, som har noe som går inn på samme prinsippene. Dette har jeg tatt med bare for at dere skal forstå at det ligger noen tunge grunnlovsrettslige betraktninger til grunn for den reservasjon som noen har hatt. Men så kan man spørre hvor langt går egentlig, hvor eksakt går grensen. Men nå har da regjeringen bestemt at de skal i hvert fall gi en lov som må fram i Stortinget. Og da holder det ikke med den gamle bistandsinstruksen som har bare gitt inn distingstråd. Kom igjen. Kom igjen. Det hvis du nødverger. Ja. Altså hvis det akkurat farer og du utenfor må bruke ressurser, for det har jo skjedd. Ja. Fanske personellkjører, det er politipersonell som har kommet for langt fram. Skjedde ned mot rammen der, hvor de fikk ut personell. Og da brukte de forsvarets materiell. For å kjøre fram, ja. Ja, for å kjøre fram. Ja. Finns det noen unntak? Uten at de går i forhold til denne forskriften? Det har vært en bevegelse i dette, vi husker, hvis noen av dere husker Altatsriden. Der fikk altså forsvaret eller politiet, de måtte male om militære kjøretøyer utenfor forsvaret til hvit farve, og så måtte de kjøre det gjennom Sverige. Det var en sånn for å mildne inntrykk av at forsvaret var satt inn mot egen befolkning. Og vi har hatt, og det er klart at akutte situasjoner, veldig akutte situasjoner, vi er nok med på å tvinge grensen, men det vil aldri være forenlig hvis man for eksempel satt ombord i det militære kjøretøyet du snakker om, blandet politi og militære mannskaper med bevepning. Det altså vil aldri være aktuelt. Men altså en ren kjøretøybruk er noe i og for seg. Mange som ser veldig prinsipielt på dette, har jo faktisk anført og gått så langt at selve det at det forsvarsdepartementet som eier helikopterne som brukes i redningstjenesten, det i strid, eller det faktisk problematisk i forhold til grunnloven. Men det det ikke mange som hevder lenger i dag. Vel, flere utredninger har sagt at det noe uverdig ved at vi skal gå med denne usikkerheten. La oss rydde opp i dette forholdet. Og dermed så det også i den utredning som dere har fått, som heter Forsterkningsutvalgets innstilling, det 2013-5, når det virkelig gjelder,
der står det også der klart at det behov for å få en gjennomgang og klargjøring gjennom en klar lovhjemmel for Forsvarets bruk inn mot det sivile samfunn i, som bistandsorgan. Og det holder regjeringen nå på med. Justis- og Forsvarsdepartementet. Ja, dette, vi behøver ikke ta det, men i det forum jeg da var, så var det veldig aktuelt å gå gjennom den politiske settingen her. Arbeidet med å lovfeste instruksen for forsvarsbistand til politiet er kommet godt i gang igjen, sa Storberget like før han gikk, og jeg vet de holder på med det. Den lovreguleringen, det er to måter å gjøre dette på. Det ene er at man lager inn en bestemmelse, et kapittel i den militære lovgivningen. Alternativ 2, det er å si at det skal tydeliggjøres at det er en bistandsfunksjon for politiet, og da skal det inn som spesialbestemmelse i politiloven. Og det går vist mot det siste, dette siste jeg har hørt. Men det vet jeg ikke nå. Neste. Så er det litt om forsvarets hjemler. Hvor langt kan man bruke forsvaret, for eksempel ved ekstraordinære situasjoner til vakthold, for opprettholde rettsorden og sivilt arbeid, når viktige samfunnsinteresser er nødvendige. Jeg tror det var du som var innom en annen bestemmelse, paragraf 13 i går. Dette regulerer bare hva de vernepliktige mannskapet kan nyttes til. Hvis du blir kalt inn med plikt til tjenester i forsvaret, så kan du altså eventuelt bli med på dette. Men det sier jo ikke noe om forsvaret i forhold til grunnloven. Bestemmelsen kan ikke nyttes som grunnlag for bruk av militær maktanvendelse. Det står her. Det er bare internt i forsvaret. Hvis du er innkalt som vernepliktig, så kan du i så fall knyttes til dette. Neste. Ja. HV-mannskapet kan pålegges tjeneste herunder nyttes til vakthold og sikring av objekter og infrastruktur som sikter på avverge eller begrenset anslag av omfattende eller annen særlig skadevoldende karakter rettet mot vesentlige samfunnsinteresser. Og det er en tilfelle i 2006 modernisering med sikte på dagens trusselbilde, altså terror. Men det er kun aktuelt å innkalle personell for å forebygge eller begrense alvorlig anslag. Så det er et spørsmål om innkallingen. Da ser jeg at det ligger begrensninger hele tiden. Det er bare spørsmål om innkalling av mannskaper, ikke bruk av mannskaper. Kom igjen. Jeg har tidligere sagt det at skal man bruke makt, og det er klart at hvis du utstyrer personell med våpen, så ligger det i det høy risiko for bruk av makt, den verste typen, nemlig våpenbruk. Politimyndighet som grunnlag for maktbeføyelse. Politimyndighet, som jeg har snakket om før, den brukes som betegnelse på den samlede myndighet til å gi påbud og foreta inngrep overfor publikum om nødvendig med makt. Og det er en myndighet som da er særegen for politiet. Kun med unntak der hvor det er innenfor tvangsinnleggelse på psykiatrisk grunnlag, som det kan brukes makt for å holde vedkommende innenfor en tvangstrøye eller hva det må være. Når det gjelder militær politimyndighet, så gjelder jo det bare innenfor de områdene, de geografiske områdene. Altså en vernepliktig som er på kveldstur i Elverum sentrum. Han kan jo bruke sin militære politimyndighet overfor egne militære mannskap, men ikke mot sivilistene. Neste. Ja, jeg tror det gjelder bruk av den militære politimyndigheten. Det gjelder bare på militært område eller umiddelbart nærhet, ved øvelser, steder med bivouak, kommandoplasser, regnes som militært område, ikke hele øvingsområdet. Egen forskrift om det. Kom igjen. Særlige ordninger. Så har vi kystvakten, som har sivil politimyndighet. Ops, kystvakten har sivil politimyndighet, gitt til selve loven. Kystvakten kom veldig langt. Så har vi GSV, den begrensede politimyndighet for grenseovervåking under ledelse og ansvar av politimesteren i Øst-Finnmark. Så det er på samme måte som en snekker i Sunndalsøra kan gis kursopplæring, så kan altså han da få en begrenset politimyndighet. På samme måte så kan militærpersonell få bestemte, for eksempel hvis de skulle fått et nytt OL eller et eller annet, så kunne de også
fordi de en velordnet styrke med samband og kommandoforhold og alt dette, så kunne de også få begrenset politimyndighet. Så begrenset politimyndighet veldig aktuelt. Neste. Så det selve bistandsinstruksen. Det den som det har vært litt strid om. Det slik at i dette samarbeidet mellom forsvarsledelse og politiet, så har man da utarbeidet en bistandsinstruks som også regulert i kongelig resolusjon. Og det den. Den veldig nyttig, men kan ikke i sin nåværende form erstatte den lovgivningen som var etterlyst av grunnloven. Og det kapittel 4, håndhevelsesbistand, som oppfattes som problematisk nettopp i forhold til grunnloven. Det som helt uproblematisk, det å bruke for eksempel heimevernet eller annen styrke fra forsvaret til å gå manngard og søke etter bortkommet pensjonist, for eksempel. Det helt uproblematisk. Og det masse funksjoner i det sivile samfunn, for eksempel fra Kristiansund kommune, hvis de har behov for det, så kan de utenom det forholdet som går på kapittel 4 i bistandsinstruksen, så kan de på eget grunnlag be om områdesjefen kan yte bistand. For eksempel bære rør eller rydde skog i forbindelse med kraftledning eller et eller annet. Og den store orkanen i 92, da var det altså slik at byen var jo strømløs og fergeløs, uten fastlandsforbindelse i flere døgn. Kraftforsyningen var borte, og der ble HV satt inn til skogsrydding i forbindelse, eller linjerydding, som var nødvendig for å prøve å reetablere strømforsyningen. Sivilforsvaret var i byen, heimevernet støttet kraftlaget NEAS med å rydde gater. Og det helt uproblematisk i forhold til grunnloven. Uten våpen. Nettopp. Nettopp. Det en annen måte å se det på. Men altså, jeg håper jeg bare fått fram den distinksjonen, at der hvor det kan risikeres, og der hvor det risiko for at en bruk av forsvaret kan bli oppfattet som mot borgerne, det er der grunnloven setter en så klar grense. Og da kreves det i dag, og det har regjeringen bestemt seg for, dette må vi rydde opp i ved å gi en klar lovhjemmel. Og da ligger det an til at det blir en lovhjemmel som regulerer bistandsplikt og rett til politiet som har myndigheten for den aktuelle situasjonen. Da har vi kommet langt i presentasjonen av det. Ja, kom igjen. Siden vi snakker mye om HV, så vil jeg presisere noen veldig positive karakteristikker som gjeldende i politiet mot HV. For det første, det en motivert og praktisk tilnærming til mange forskjellige oppdrag. De vil så gjerne bistå. De har fantastisk lokalkunnskap. De kan benyttes på det grunnlaget som vi har snakket om sist om, av kommune, sivilforsvaret med flere. De har særlig styrke i velorganisert, vant til å være ute i terrenget, klarer seg selv. Det voksne mannskaper, lokalkunnskap, vant til tøffe forhold, selvdrevne enheter. Du kan sende en patrulje og disse ordner seg selv. De kan jo stille seg med bespisning og forsyning og alt dette, transport og samband. Kommando, full kommandokontroll. De er fortrolig med den situasjonen. Det en veldig, veldig viktig, gode egenskaper for å bistå det sivile samfunnet. Neste. Det skarpe oppdrag, der spørsmål HV sitt øvingsmønster. Jeg vet ikke om dere husker, vi hadde et veldig oppstuss for noen år siden. Det var en VG-oppslag om at det var en hemmelig forberedt HV-øvelse. Jeg tror det var på Dombås eller Dovre eller et eller annet sted. Hvor de stoppet altså trafikanter og sto, og det hadde angivelig en sånn terrorøvelse med våpen over skuldra. Og det er klart at det setter sjokk, eller det gir noen dårlige reaksjoner. Det noe av bakgrunnen for at noen har vært veldig, man har hatt noen eksempler hvor det har ikke vært helt heldig. Men det er klart at det setter spørsmålstegn om HVs utdanning, utstyr og kompetanse. Jeg tror at med den nye lovgivningen nå, så får de en mer bevisst fokus på at nå skal det virkelig være en ressurs for støtte til det sivile samfunn, og at man
deler på sitt perspektiv. Dette støtteperspektivet, og dette stridsperspektivet. Vi bevisst på det. Ja, jeg tror ikke vi behøver dette just så. Gå videre. Du brukte denne øvelse Gemini i fjor, på Ørne Lange, når de hadde objektsikring på, ja. På området. Så det tok veldig lang tid før de var på plass, for at bistandsinstruksen plutselig at det tok lang tid da, for å få dem ut, men var du, jeg vet ikke hvor interessant det altså, men for å sette forsvarets styrke her under da HV, for å etter bistandsinstruksen for den type, så skal jo dette her klareres på en spesiell måte, og det er derfor du sier at dette tok sin tid. Altså det må opp, det må fra politiet, og så skal det opp i Justisdepartementet, så skal det politisk klareres, og så skal det ned igjen, og derfor så tar det lang tid. Og husker kanskje Grete Farmo, hun måtte jo korte ned den biten fordi at det var en statssekretær som litt uskjønnsomt hadde sagt nei, vi går ikke med på dette, men det var helt åpenbart at i Oslo var det et stort behov for HV den dagen. Ja, her skal vi nevne, dette har dere som pensum. Det står i den og i noen. Men jeg finner grunn til allerede nå fordi jeg er så praktisk. Vi snakker jo om disse timene og disse temaene hver dag. Her foreslår dette dokumentet. Her foreslår dokumentet. Politireserven avvikles med den begrunnelse at den har ikke blitt brukt. Aldri blitt brukt fullt ut. Men det ble delvis brukt i forbindelse med parkeringsovervåking og noe altså i forbindelse med OL på Lillehammer i 94. Var det 94? Ja. Ja. Ellers har det ikke vært brukt. Noe særlig galt i hvert fall. Enten må den legges ned, eller så må den brukes i langt større utstrekning, eller så har den død kapital. Det er resonemanget. Sivilforsvaret, det bør oppgraderes til å bli samfunnets primære forsterkningsstyrke som en statlig sivil etat. Ny rolle som statens beredskapsstyrke. Antall tjenestepliktige mannskaper halveres. Bedre kvalitet, mindre volum. Bedre utrustning for store hendelser. Og så kommer vi til HV. HV, tydelig bruk av HV som vakt- og sikringsoppdrag. Plan- og øvelsesamarbeid med politiet. Prinsipale spørsmål knyttet til anvendelse av militære styrker i fredstid må være avklart og formalisert. Der er vi tilbake til grunnlovshindringen som nå må ryddes av veien. Og det kommer i løpet av denne vinteren, har jeg fått opplyst i går. Da tror jeg vi kan runde til neste, hvis ikke jeg tror vi avslutter denne vinteren. Ja. Dette er stikkordene som er med på å konkludere flere av disse temaene. Vi er jo tilbake til at nå er det en reformtid. Man må rydde opp i fremtidig politistruktur. De må treffe en beslutning. Hvordan skal det være? Brandmeldingen som dere har ute, den må altså ta stilling til. Skal det være en fylkesvis, ikke organisering, men skal det være en overstyringsrett og plikt på fylkesnivå for de kommunale brandvesen, slik det er foreslått. Sivilforsvaret, det nevnte jeg i sted, det må foreslås endret. Vi vet ikke hva vurderingen er i departementet. Nedleggelse av politireserven som er foreslått, det er jeg ikke sikker på om det blir noe av. Eller de tygger i hvert fall veldig på det spørsmålet. Men det som de i alle fall blir noe av, som de har kommet ganske langt på, det er lovfesting av forsvarets bistand til politiet for sivil krisehåndtering. Da tror jeg ikke det er mer på den. Og ønsker politiet for HV, klarregulering. Ja, naturlig med egen paragraf i politiloven, utvikling, kompetanse og kulturutvikling for bedre grunner for samarbeid, det har vi vært innom. Kvalifisering og bruk av større grad av begrenset politimyndighet. Forhåndskvalifisering av det enkelte mannskap og utøving av beviskort for bestemte aksjoner som henger sammen med det. Vil gi et langt bedre grunnlag for samarbeid med felles forståelse for hvilke rammebetingelser som gjelder i møte med det sivile samfunnet. Og da tror jeg det er slutt på den. Åh, jeg begynner å bli dårlig.
Jeg tror det er feberen tar meg. Men jeg tror vi tar det. Står det ikke noe om den norske modellen? Det er bare noen få foiler. Så kan vi gå rett på HMS i morgen, som er jo egentlig innholdet, altså det mer detaljerte innhold. Og det kommer ikke til å bli så fort. Jeg tror vi tar det. Hvis det kommer i morgen, holdt jeg bare si. Ja, jeg skal... Jeg skal sende en gruppe sms'er, vet du. Der er det, ja. Skal han ikke opp der? Jo, der er det. Jeg skal jo opp og få en... Jeg skal han få lagt ut, lagt ned den. Han vil ikke over den. Victoria? Jo. Den er nærme. Den norske modell. Ja, ok. Vi begynner jo nå på den generelle tilnærmingen til HMS, som vi skal ha i morgen. Og da, jeg har et behov for å komprimere dette her, for jeg er ikke i slag i det hele tatt. Vi kan bare gå rett på neste foil. Hvorfor tar vi ikke bare dagen, så tar vi denne skikkelig morgen? Ja, men det er risiko for at jeg ikke kommer. Ok. Og så har dere altså foilene. Men den norske modell, det er jo en sånn, bare en floskel naturligvis, men i denne sammenheng så skal jeg prøve også å trekke ut noe av begrepsinnholdet, slik det brukes i alle fall i arbeidsretten. Og det er jo at i Norge, det er flere land som også har noe av det samme, men vil gjerne rose av det for oss, så mener vi det er et godt utviklet trekantsamarbeid mellom myndighetene, arbeidstakerorganisasjonene og arbeidsgiverorganisasjonene. Trekantforholdet. Og mange vil si at det er noe av, har vært en suksess i norsk arbeidsliv. Og det tror jeg mange må være enige om. Og det er interessant å se hva som skjedde i Stortinget, for vi hadde en debatt for første runde, nå forleden. Og det kommer jo opp igjen nå når regjeringen har på høring forslag til modernisering eller revisjon av arbeidsmiljølovens bestemmelser. Da er det noen som sier at dette er et anslag mot den norske modellen fordi at man forstyrrer balanseforholdet mellom arbeidsgiver og arbeidstakere. Men det man kan si før vi går på regelverket her, det er jo det at jeg tror dette er velkjent stoff. Arbeidstakernes sterke interesser i sin egen sikkerhet. Denne norske modellen bruker vi ofte som en betegnelse på to dimensjoner. Det ene er HMS, som vi skal snakke mer om i morgen. Sikkerheten for arbeidsplassen, trygghet, gode arbeidsplasser. Det er det felles sterke interesser for arbeidstakernes organisasjoner. Men og det har jeg merket som arbeidsgiver, for jeg har vært arbeidsgiver i ganske mange år i det offentlige sektoret. Det er også har vært i det senere tid en veldig sterk stigende interesse for arbeidsgivere å hegne om den norske modellen. Fordi, hvis vi går 20 år tilbake i tiden, jeg kjenner godt politiutviklingen, så var det mye mer konfrontasjoner, konflikter mellom arbeidstaker, altså den gang Politiforbundet, og ledelsen i politiet. Og slik kan du se på sektor etter sektor i politivesenet og i justisvesenet. Og så ser du ellers over i offentlig sektor generelt, at folk som står på arbeidstakersiden, de er virkelig interessert i å beholde hovedstrukturen, hovedelementene i den norske modellen. Og det kan forklares ut fra to forhold. Det ene er
Dette gir jo veldig ivaretar arbeidstakernes interesser. Men det arbeidsgivers interesse ivaretaks I like stor grad. Eller I veldig stor grad. Man har en felles interesse. Man har en felles interesse av at dere trives på jobb, det vil arbeidsgiveren si. Vi har en felles interesse av at dere som arbeidstakere, sånn tenkt sett, at dere har lite sykefravær. At dere går rundt og snakker om bedriften, dette en god bedrift. Vi blir ivaretatt, vi har greie ordninger, vi fornøyd. At dere sier at vi har rimelig bra avlønning. At dere sier at vi har fleksibiliteten når vi får begravelse eller fødsel I familien, vel, så får vi fri. Det ordner seg. Det altså på to områder hvor den norske modellen en suksesshistorie, etter min erfaring. Det på lønnsdannelse. Lønnsdannelse, hvor verningen av streikeretten. Og vi ville jo komme I konflikt med europeiske konvensjoner også, hvis vi gikk langt den andre veien. Det på lønnsdannelsen, og så det på HMS. HMS-dimensjonen. Fordi det jo ingen arbeidsgivere, eller det noe arbeidsgiverne vil gjerne ha, så det opprettholde produksjonen. Å ha normaliteten, og komme tilbake I normal virke, enten du leder på kommunesenteret, eller du leder på en bedrift, så vil arbeidsgiveren ikke ha sine arbeidstakere syke. Fraværende. Og de der, så det helst etter et varslet system, og et system som gjør at alle forstår at det nødvendig at du fraværende. Det jo noe helt annet. Lavt sykefravær. Høy stabilitet. God tilfredshet I jobben, akseptable lønnsutviklinger. Dette viktig. Jeg tenkte ikke slik for 20 år siden. Men nå ser jeg helt tydelig at arbeidslivet har tjent på å ha stabile, gode forhold, hvor begge parter rimelig fornøyd med utviklingen. Så skal vi over til HMS-biten av det. I morgen så kommer det til, jeg skal ikke plukke opp fra mange forskrifter, men det vil jo bli møtt med I HMS-studiet. Altså når dere skal se litt mer på HMS-studiet, jeg skal ikke gå gjennom mye. Men det jo et voldsomt vel av forskrifter. Hvis vi ser på den norske modellen, hvordan har den kommet til ordet i HMS-utviklingen, så jo det nettopp gjennom regelutviklingen. For når du har for eksempel på gassindustrien, utvikling av nye typer arbeidsplasser, det betydelig risiko knyttet til det og det og det, så det et sterkt samspill mellom arbeidsgiver og arbeidstakerorganisasjoner om utvikling av relevante sikkerhetsbestemmelser for den type jobb. Det selve rosinen, det pølsene, eller ikke rosinen, men det pølsen I, det var jo si I Trøndelag da, ok. Men dette altså den generelle til, den stor enighet, vil jeg påstå. Selvsagt det noen som vil ha litt mer større adgang til å videretidig ansettelse og alt dette som dere ser I avisen. Men det stor enighet om hovedprinsippene om som ligger I den såkalte norske modellen. Kan vi ta neste? Vi har jo snakket veldig mye om statens muligheter for å foreta reguleringer gjennom lov og forskrifter og så videre, organisasjoner. Det vi skal snakke om nå, fra nå av og til og med I morgen, det jo det som skjer her I arbeidslivet. Og det jo en del forhold som gjør at det ikke så enkelt og så kommer herfra og så regulerer forhold I arbeidslivet. Men det har vært mulig, takket være denne norske modellen. Fordi det et trekantsamarbeid, kan man si, mellom arbeidsgiver, arbeidstaker og staten som regulator. Staten I forskriftene, mens I stor grad så det arbeidsgiver og arbeidstakerorganisasjoner som med på å forhandle fram bestemmelsen I sikkerhetsforskriftene. I her så har vi altså HMS-biten. Det jo ikke slik
at ikke staten har reguleringer knyttet til private liv. Det, men det faller liksom utenfor selve HMS-aktiviteten i hvert fall. Neste. Vi må ikke se bort fra at det er mange hensyn som gjør seg gjeldende når man skal lage en bestemmelse som ideelt sett og i utgangspunktet er hvor det er tatt initiativ til at dette vi må gjøre sikrere. Enten det gjelder uten bedrift. For sikkerhetshensynet er selvsagt veldig tungt. Men for en regelprodusent, altså en regelgiver, et departement, en forskrift, en regjering eller Stortinget, så vil dette alltid måtte avveies mot en del mothensyn. I morgen på slutten skal vi gå gjennom litt av rettspraksis. Og det er ingen tvil om at hvis du jobber på en sagbedrift, så har de en forpliktelse til å ha en beskyttelseskuppel eller beskyttelsesmekanisme som skal skjerme mot at du kommer inn i sageområdet. For det er mange som har kuttet seg på sager og så videre. Og der kom nettopp i rettspraksis er full av sånne tilfeller. Nei, den har de fjernet. Fordi det er så tungvint, det er så upraktisk. Det er praktiske hensyn som taler for at man bør fjerne den instrumentet, det instrumentet som er ment og satt inn fordi det skal være sikkert. Så når vi formulerer regelverk ut fra sikkerhetshensyn, så vil man alltid måtte være forberedt på og også å ta hensyn til argument dette er forsinkende. Dette er veldig upraktisk av andre grunner. Eller det er økonomisk kostnad for bedriften, eller for samfunnet, sektoren, for transportselskapet. Og ikke minst det personlige inngripende. Det kan være integritetskrenkende. Vi trenger å videoovervåke denne delen av arealet. Det er viktig for sikkerhetshensyn. Ja, det kan du ikke gjøre. Fordi det er integritetskrenkende for de som jobber der. De som reisende på Gardermoen for eksempel. Så dette er ment å være en vektstang. Sikkerhetshensynet må balanseres opp mot andre hensyn enn rene sikkerhetshensyn når man lager et regelverk. Og det vil dere også se utslag av når man studerer hvordan HMS-regelverket har blitt til, og ikke minst hvordan det praktiseres. Dette er en generell tilnærming til HMS i arbeidslivet. Husk på det, HMS gjelder arbeidslivet. Det er ikke i den private sfæren, og det er ikke det offentlige rom. Ja, neste. Da tror jeg vi nærmer oss for... Ja. Den har vi sagt litt om. Rettsutviklingen, den har dere veldig godt beskrevet i den lille korte artikkelen som dere har fått kopiert opp fra arbeidsretten. De 15-20 sidene. Hovedambisjonen er jo fra myndigheten at vi skal ha et forsvarlig arbeidsmiljø. Og det er liksom ambisjonen for den loven som regulerer hele HMS. Det er arbeidsmiljøloven av 1905. Det er den som er plattformen for alt HMS-arbeid. Det er noen som snakker om at de er på kurs i HMS. Og så mener de det de har vært på kurs i, det er en spesialbestemmelse eller to innenfor et forskrift som ligger langt nede på rettskildehierarkiet. Men det er arbeidsmiljøloven som er selve plattformen. Og som vi husker fra tidligere, mange ganger jeg har sagt, at en forskrift må jo da være hengt opp i de apparater, de begreper, de begrensninger som ligger i selve loven. Så det er arbeidsmiljøloven som er mor loven da, til hele HMS-regimen. Så hvis noen skal få en sanksjon fordi at de ikke har fulgt HMS-reglene, så vil den sanksjonen, i hvert fall hvis det gjelder straff, så må den være hengt opp i straffebestemmelsen i arbeidsmiljøloven. Det må man være klar over at
hvis en forskrift går utenfor, så kan man ikke straffes med medhold i arbeidsmiljøloven. Så når vi i siste time skal snakke om reaksjoner, så er det jo i praksis slik at man kan dømmes eller få bot eller få gebyr fra arbeidstilsynet, så er det med bakgrunn i at det er brudd på bestemmelsen sånn og sånn og sånn, gitt i medhold av arbeidsmiljøloven. Arbeidsmiljøloven er med i hjemmelsrekken, for å si det sånn. Er dette mye jus? Mye jus. Er det håndgripelig? Åh, flott. Det er ikke slag. Skal vi se om det tror jeg var den siste for i dag, for at det passer meg egentlig brukbart. Men før vi avrunder, så kan vi jo godt ta en liten sånn sondering da. Hvor mange er det som jobber med HMS på jobben sin? Du fortell en gang til, hva du driver med. HMS-rådgiver i Subsidiaren. Hvor stor bedrift er det? Verdensbasis 15 000. Ja, men jeg tenker på hvor er du jobber i Molde? Nei, jeg jobber ikke i Kristiansund. Du jobber ikke i Kristiansund? 16 ansatte på din enhet. Ja. Akkurat. Flere var det her. Du? Mesterne Olvald Barsko i Molde. Og hvor mange store er dere? I Molde så er vi vel, hvis vi kan gjelde sett, så er vi 450 ansatte, tror jeg. Og du var 160 eller noe sånt nå? Ja, ansatte. Ja, ah, ok. Ja, nei, det er veldig aktuelt, men jeg valgte denne tilnærmingen fordi at jeg mener dette er selve plattformen for HMS. Altså det er noen begrunnelser for hvorfor dette regel både har blitt til, og hvorfor det hovedtrekken i det regelverket har blitt en suksess. Det er ikke alle land som har... altså i Skandinavia så er det jo stort sett likt da, men i mange andre land så er det noe helt annerledes. Jeg tror vi kutter ut deg, fordi at da tror jeg vi følger dagsorden sånn noenlunde. Og så får vi håpe at jeg er parat til å komme i morgen. Takk for i dag. Det ble litt amputert, men...